På nettstudiene på Høgskolen i Østfold består ofte MOOC-studiene våre av tekstvideoer, oppgaver og quizzer. Og så hadde jeg lyst til å se om jeg kunne erstatte meg selv, jeg som ofte lager mange av videoene våre, med en avatarvideo. Jeg prøvde ut programvaren HiGen. Men aller først, det første jeg skulle gjøre, jeg skulle ut og holde et foredrag om kunstig intelligens, og den hadde da tittelen kunstig intelligens og produksjon av læringsinnhold. Så jeg gikk til ChatGPT, og kan du skrive en kort introduksjonstekst til et foredrag som jeg skal holde for lærere i videregående skole. Og det gjorde selvfølgelig ChatGPT som bare det. Da fikk jeg den teksten som du ser på skjermen nå. Den ble da automatisk generert. Så det jeg gjorde, det gikk jeg til programvaren HiGen. Det en programvare som jeg har betalt for. Den har veldig mange forskjellige avatarer som du kan velge mellom. Utrolig mange og mange 4K og så videre. Så når du går inn her, så finnes det utrolig mange amerikanske og engelske stemmer. Ikke så mye norske. Men det jeg vil prøve å lage en avatar av meg selv. Så da går jeg inn på fotoavatar, og så laster jeg opp et bilde av meg selv fra min egen harddisk. Her fant jeg et fint bilde av meg selv, og så åpner jeg på den. Så går det litt tid, og så genereres det da en avatar basert på meg. Som du ser, kunne jeg valgt tegnefilm og alt mulig rart, masse å velge mellom. Men nå går jeg inn, så velger jeg meg selv. Så vil jeg at denne avataren, den skal snakke norsk. Så da leter jeg etter en norsk stemme. Jeg var ikke så fornøyd med at det var så få mannlige norske stemmer, men jeg fant finstemmen. Og da velger jeg da finstemmen nå. Så går jeg ut på ChatGPT, og så kopierer jeg den teksten som du akkurat så på skjermen. Så går jeg tilbake i HiGen, og så limer jeg inn den teksten. Nå kan jeg få lov til å høre på denne teksten hvis jeg vil, med å trykke på Play Script, som da ligger nede til høyre på skjermen. Hei og velkommen til alle lærere og utdannelsesentusiaster. Nok om det. Jeg trykker nå på generer. Og nå tar det litt tid, og så denne videoen generert. Og du får selv være dommeren på produktet. Her kommer sluttresultatet. Hei og velkommen til alle lærere og utdannelsesentusiaster. Jeg begeistret for å få denne muligheten til å presentere foredraget «Kunstig intelligens og produksjon av læringsinnhold». I en tid der teknologien utvikler seg i et rasende tempo, det essensielt for oss som involvert i utdanningssektoren å holde tritt med de nyeste verktøyene og metodene. Dagens foredrag vil utforske hvordan kunstig intelligens, KI, revolusjonerer måten vi lager og distribuerer læringsmateriell på. Gjennom dette foredraget vil vi dykke ned i grunnleggende konsepter av KI, dets betydning i den pedagogiske konteksten, og hvordan det kan brukes for å skape engasjerende, tilpasset og effektivt læringsinnhold. Vi vil også diskutere praktiske eksempler på KI-applikasjoner i klasserommet, utfordringene og etiske overveielser knyttet til bruk av KI i utdanning. Målet at dere skal gå herfra med en dypere forståelse av KI og inspirasjon til hvordan dere kan integrere disse teknologiene i deres egne klasserom for å berike læringsopplevelsene til deres elever. La oss sammen utforske fremtidens undervisningslandskap. Takk for at dere her, og la oss begynne dette spennende læringseventyret.